Ja, hei og velkommen alle sammen til denne uannonserte, hemmelige, provisoriske spillstreamen fra Bergen Offentlig Bibliotek. I dag hadde vi egentlig andre planer og skulle ikke vært der. Vi sa jo farvel for året forrige gang, men som vår julegave til deg, alle dere hjemme der i de tusen hjem, så er vi her allikevel. Og i dag er vi tilbake med enda en multiplayer stream, og det vi har tenkt å spille i dag er Don't Starve Together, som er et av spillene vi har tilgjengelig til utlån i vår spillsamling. Jeg heter Lasse, og med meg i dag har jeg Jeanette og Helene. Hallo, Jeanette og Helene! Hallo! Og skal vi se, nå skal jeg ta og forsøke å sette opp dette gamet her. Ja, vi kan vel kanskje ikke bruke samme game som vi hadde i sted. Vi fikk jo ikke gjort noe særlig der, så dette går vel egentlig fint. Dere får se om dere klarer å connecte til meg her nå om et øyeblikk. Skal vi se... Resume World, er det den? Da får vi se hva som skjer. Og så kan jeg ta og... vise det som skal vises, med andre ord, spillet. Da ja, dere får se om dere klarer å komme dere inn igjen i spillet. Oi, kan jeg angripe? Å nei, hvorfor... Åh, jeg er slem, jeg angriper spøkelset mitt. Åh, men... jeg tror du må sende meg en invite for... Ja... Wow. Jeg inviterer begge to, så får dere se om dere klarer å reconnecte. Hvis ikke, bare lager vi en ny server. Det er alltid gøy med disse multiplayer-spillene, hvordan man faktisk kobler sammen. Steam gjør jo som oftest sånne ting enklere, men spiller man på PlayStation 4, og man skal spille online, så må vel man ha vennerlister og sånt, tenker jeg. Nå har jeg jo aldri gjort det selv. Har dere spilt dette her på konsolen noe særlig? Nei, ikke Together. Å nei, ok. Der har vi. God dag, god dag. Jeg kan inspekte deg. Hello. How do you do, Jeanette? I'm doing fine. Jeg har altså... jeg er veldig mye mer skjegget i spillet enn i virkeligheten. Og jeg har desidert lengre hår her, ser jeg, enn i virkeligheten også. Ja, dette er jo Don't Starve 2. Et spill som ble kickstartet for en haug med år siden, og siden har fått masse oppdateringer, blant annet den modusen vi spiller nå, som er jo Don't Starve Together, der du som du fra navnet sikkert forstår har flert spillermodus. Dette er jo et... Hva sa du? Unnskyld, jeg skal bare si at det er noe stein her oppe til dere... Flint. Ja, dette er jo et overlevelsespill med et veldig søtt Tim Burton-esk estetikk. Som også er rimelig brutalt med at det er vanskelig å overleve. Målet med spillet er jo å leve så lenge du kan. Det er så klart noen fortellinger som skjer, og det er noe... Men hovedsak er jo at altså, du skal overleve og oppleve da, denne her stilige verden. Så det vi gjør nå er jo bare å gå rundt og samle ressurser som man sikkert kjenner igjen fra overlevelsespill. Vi begynner jo på bar bakke med kun klærne vi har på oss. Så vi må jo få laget oss noe hus, vi må skaffe oss noe mat, vi må forhåpentligvis skaffe oss noe utstyr etter hvert. For det er jo sikkert skumle ting i denne verden her. Nå er det veldig, veldig lenge siden jeg har spilt Don't Starve. Så det blir jo nesten som en blind playthrough dette her, eller en blind spilling. Fordi det er... Jeg fikk dette her som gave av en kompis for Gud vet hvor mange år siden når dette spillet var i Early Access. Det er jo lenge før multiplayer-versjonen kom. Så det er... blitt gjort så mange endringer siden at det er som at jeg aldri har spilt dette spillet før. Har dere spilt dette her noe særlig? Oi, nå blir det natt da. Jeg har spilt det en god del. Never ever. Det er gøy. Ok, så det som er litt viktig å få med seg her nå, det er det at når det blir mørkt så må vi ha et bål. Ellers så er vi veldig ille ute. Jaha, hvordan får vi et bål da? Skulle se... Jeg kan lage det på menyen på venstre side, så... Og det er meny der, L2, skal vi se... Light... Jeg kan lage et bål. Jeg lager et bål... Så kan alle samle seg rundt det. Så må vi hyve på ved i løpet av... Ja, jeg kan lage en torch, men det er vel egentlig det eneste. En pickaxe, en axe... Kanskje jeg burde lage meg en øks. Der, se der! Yes, nå snakker vi. Oi, unnskyld spøkelse.
Har dere fått tak i noe mat? Jeg har en gulrot. Oi, jeg har... hva har jeg nå? Oi, opps. Det var som vilje. Man kan, hvis du klikker på gulroten, så kan du holde den over bålet, så koker du det. Jeg har to seeds. Hjelper det meg? Ja da. Kan du spise den? Cook. Du kan spise det. Hvordan holder jeg den ut på bålet? Bare klikk på den, og så bare drar du musepekeren over bålet. Ja, for oppe i høyre hjørne, der er jo hvor vi er, hva dag vi er, hvor sulten vi er, hvor mye helse vi har, hvor gal vi er, antar jeg. Ja. Oi. Så hvis du klikker på, har du en logg for eksempel? Altså en, ja? Sorry. Hvis du klikker på den, bare klikk en gang på den med... Wow. Ja, vi søster, men. Ja, det er jo ikke natt helt ennå, så vi trenger jo ikke helt å gjemme oss nå, tenker jeg. Vi har fremdeles litt utforskningstid. Nå skal du få litt mat av meg her, librarian. Vær så god. Fikk du det? Ja, hva vet vi om disse karakterene vi er? Min karakter, ja. Altså jeg har jo en øks i utgangspunktet, som ser litt annerledes ut enn den dere har. Oi, her er det noen avkuttede grisehoder, og noen skummel bakke. Okay. Burde jeg være her? run away. Au! En piggete busk ble pigget. Ups. Ja, nå ble det mørkt. Kom dere inn i lyset. Eller blir det. Nei, dette går fint. Nei, jeg ser ikke en drit. God dag. Jeg hørte det var noe skummelt der ute. Kom og spise litt. Men ja, som Tim Burton typisk, så er jo dette her, bruker det mye skrekk, koselig skrekkestetikk. Og det er en del av det som er koselig med dette. Skal vi se, hvordan spiser jeg maten min? Du høyre klikker på... Der har vi den. Oi, de ga ikke mye mat til de der sidesene mine. Nope. Så koke opp det jeg har, tenker jeg. Har du funnet ut hvordan du gjør det, Helene? Jeg spiste gulroten. Oi, det var hele natten. Det var jo ikke så galt. Det er det jeg fant ut. Men jeg fikk den kanskje ikke på bålet. Ok. Oi, en carrot! Yay! Skikkelig mat. En blomst. Nå bare løper jeg rundt i kleptoman-modus og plukker opp alt, jeg. Jeg tenker det er det best. Ja. Akkurat det du skal gjøre. Men jo, min karakter da, som da har en øks, han er egentlig... Altså, han ser jo litt tøff ut, men han er egentlig veldig redd for. Han har en mørk hemmelighet, rett og slett. Så da kanskje, da er det, alle karakterene her har jo så klart alltid noen positiver, og noen veldig kjipe negativer. Så det er jo sikkert at din er egentlig en pyse, det er vel det som er abere der. Time will tell. Ja. Min, sin, hun har spøkelsestvillingssøsteren sin. Jeg husker ikke hva som er negativt med det. Det finner vi nok ut etter hvert. Oi, gull! Og gravsteiner, det er ikke så bra. Hun er jo litt grim, hun her, da. Se på gravsteinen og sier, one day I will join you. Hun har jo ikke feil. Livet tar jo slutt på en eller annen tid. Veldig eksistensialistisk. Oh boy. Hvor er dere nå? Jeg ser dere ikke på kartet mitt. Jeg er... Forresten, hvis dere går på det som er liksom merket opp som vei, ja. Så går dere mye kjappere. Oi, der. Da var graven igjen, ja. Nei, for når vi forsøkte tidligere, så fikk jeg en indikator som fortalte meg hva retning dere var i. Men kanskje det var bare fordi dere var nært meg?
Ja, jeg tror det er det, at du må være fortsatt innenfor en viss rekkevidde, mm-hmm. fordi jeg så Jeanette, men ikke noe lenger. Men nå er jeg tilbake til bålet vårt i hvert fall, så jeg tenker at, oi, at det er det beste. Skal jeg se, hvordan add fuel? Ah, du holder de livet, ja. Well, hei, ja, ja. Oi, god dag. Hei, hei. Fancy meeting you here. Og en kanin, klarer jeg å nå han? Nå. Kanin er best å fange med feller. Ja, jeg husker det var noe greier der. Ha! Jeg tok liv av en stakkars liten butterfly. Det var litt slemt av meg. Du måtte gjøre det du måtte gjøre. Ja da. Det viktigste her er jo så klart å overleve for oss. Og vi gjør jo det som er nødvendig for å overleve. Absolutt. Og nå var det eneste som stod mellom meg og overlevelsen var jo så klart den... lille butterflyen der. Hva enn det heter på norsk? Sommerfugl! Sommerfugl? Ja da! Oi, enda mer bær. Jeg har vist lagd en felle, men jeg aner ikke hvordan jeg bruker den. Du kan legge felle over de der hulene som disse kaninene kommer utover. Er det heldig vi har en veteran her, ellers ville nok death counteren vært mye, mye høyere. Jeg ser at den ikke viser seg på skjermen for øyeblikket. Skal ta og... Eller han viser kanskje på strømmen. Skal jeg ta og dobbeltsjekke? Ja, det gjør han heldigvis. Han vises på strømmen, ja. Det er bra. Nei, det er jo så klart det viktigste er jo å ha en death counter, for jeg forventer jo at livet er kort i dette spillet. Mm-hmm. Litt avhengig av hva gode eller mindre gode valg vi gjør. Altså, jeg får bare opp sånn forklaringer på hva ting er. Jeg får ikke brukt ting. Oi, nå blir det kveld igjen. Du får ikke brukt ting. Hmm. Nei, det er veldig greit når jeg spiller med kontroller nå, at jeg får en veldig grei indikator på at det er to forskjellige ting jeg kan gjøre med flest spennende ting. En inspect og en interact, eller en use eller pick, eller hva som helst. For du kan høyreklikke. Inspect og exam. Examinate. Det er men, de to jeg har. Bruker du tastatur, eller bruker du... Tastatur. Ah, weird. Så når du kan ikke høyre... Altså, hvis du høyreklikker på noe... Jeg bare sier den samme. Hmm. Ok. Og når du venstreklikker? Jeg bare sier hva det er. Weird. Okay, jeg lager et nytt bål, jeg da. Ja, god idé. Nå har jeg laget en felle her. Excellent. Mm-hmm. Oi! Jeg tror jeg vil prøve å lage en felle jeg også før kveld er der. Jeg har en felle, men... Nå er ingen idé hvordan man skal bruke den. Jeg får ikke bruke den. Hvis jeg hadde hatt noen flere steiner nå, så kunne jeg laget en science-maskin. Og hvis jeg husker rett, så er det jo sånn man får tilgang til nye oppskrifter på ting man kan lage. Mm. Det stemmer. Pine cones, det er jo sånn man kan bruke til å plante trær, er det ikke? Jo. Skal vi se om vi kan bygge noe spennende. Ja, hva er det jeg trenger her? Det er den, en eller annen type stein. For å lage denne, jeg har tre steiner. Ja, hvis jeg får de av deg, så kan jeg bygge en science-maskin. Ja, det skal du få. Er det noe vi bruker på fellesen? Hvordan fungerer det? Skal vi se, nå gir jeg det til deg, vær så god. Oi, takk skal du ha. Da skal vi se hvordan dette fungerer. Ja, da kan jeg bygge en science-maskin. Let's do science! Yay! I will learn unspeakable things. Det høres jo positivt ut. Altid. Ja, da kan jeg... Hva kan jeg da?
Hvordan bruker vi denne science-maskinen? Hvis du går bort til den, så får du flere muligheter når... Blir han... Er han kanskje i bruk nå? Hvis du ser nede, så står det refine. Åja, på venstre siden. Ja. Det kommer opp en lyspære på de som... har flere muligheter. Jeg fikk prototypet et tau. Nice! Jeg ser jeg må finne mer mat dagen etter, eller så... Ja, spiser jeg, det var en god idé. Jeg holder på å dø av sult, jeg. Tror jeg må spise disse blomstene jeg har plukket. Det var så vidt. Ja, en kort natt. Here we go. Det jeg liker med dette spillet så langt, er at hvor kort nettene, vanligvis i Minecraft, så er det alltid utrolig kjipt å vente at natten skal bli ferdig, husker jeg. Men her går det jo på et øyeblikk. Hvis dere kommer bort litt her borte nå, så kan dere se at jeg har fanget noe inn i den ene trappen. Jeg skal bare spise litt her, skal jeg komme bort og se. Yes, jeg kill it. Fikk du et dyr? Ja, jeg drepte han. Ja, for det kan jo jage disse dyrene inn i fælen også, gjør det ikke? Jo, det kan du også prøve på, ja. Do it. Oh, suffer worm! Okay. Hva trenger jeg? Jeg bommet. Ok, jeg trenger mat. Jeg trenger mat. Du kan få noen... noen seeds av meg. Hvordan gir jeg det til deg? Sånn. Det er sikkert lurt at du tar og koker dem først, før du spiser dem. Ja, men jeg klarer jo ikke å koke. Nei. We've been through this. Klarer du ikke å spise dem heller, helt tatt? Jo, jeg kan spise, men jeg kan ikke gjøre noe annet. Det høres ganske crazy ut. Det kan jo hende at bibliotekaren ikke kan gjøre noe, at hun ikke kan... Nei, det virker litt rart. Bibliotekaren kan jo som alle vet alt. Så det høres litt rart ut. Det er tross alt de beste folkene som finnes. Skal vi se, kan jeg bygge noen redskaper her? Jeg trenger pinner for å bygge en hakke, tror jeg. Det var ikke pinner. Der har vi pinner. Det er bra. Så kommer det en liten plingelyd hver gang jeg kan bygge nå. Det har jeg nettopp merket nå. Ja. Så langt har jeg, synes jeg, vi overlevde over all forventning. Helt enig. We're doing great, guys. Ja. Vi er nok naturlig fødte overlevere, tenker jeg. Oi, det er jo den... Kalkun! Men han er for raskt, klarer han igjen. Jeg føler at jeg er ute på eventyr nå, altså. Ja, jeg vet ikke hvor jeg er langt ute i gokk. Det er vel det som er fagbetegnelsen på hvor jeg er akkurat nå, det er gokk. Se om jeg klarer å finne dere igjen, skal vi se. Jeg er nede med science-maskinen. Oi, her er en svær stein. Den, jeg tror jeg fikk nok til å lage meg en pickaxe nå. Skal vi se. Ja. Hvordan bruker jeg den? Sånn. Der. Oi. Yes. Oi. Oi, her har vi science-maskiner. Dere kan se om jeg kan ta og finne på noe nytt. Oi, spade kan jeg lære meg.
En garden hoe kan jeg lære meg. Jeg tror spaden høres lurt ut, altså. Jeg kan lage pitchfork. Boards, cut stone. Jeg kan være en angry villager. Ja, det høres bra ut. Oi, jeg har ikke plass til alle tingene mine. Kan vi bygge en kiste av en eller annen type, en container? Ja. ja. Tok du spaden min? Ok, hvor er det? Tok jeg spaden din? Nei. Jeg vet ikke. Jeg trenger mer skog, så kan jeg bygge en chest. Where am I? Har du gått deg vel? Jeg trenger mer skog. Hvor mange logger må du ha? 3. Ok. Det skal vi ordne. Der. Oi, god dag. Du klarte å finne veien tilbake. I'm a genius that way. Jeg fant en gold nugget. Oi. Og 9-3. Sorry, nå tok jeg maten rett foran. Men hadde du funnet noe skog du som jeg kunne bruke? Ja. Skal vi se. Du skal få alle disse. Hvis du står i ro. Ja. Hei. Trenger du razor? For... Oh. Oh man. Ok, ja, har du det? Jeg kan lage det. Kan du barbere deg, da? Ja. ja. Bare kan jeg bruke til ting. Men sånn sett så vet du jeg hvordan jeg skal eventuelt gi det til deg, da. Så... Hvis du klikker på meg. Ja. Klikket du... Jeg har klikket på deg. Ok, hvis du klikker på den, det du har laget, og så, på, og så holder han over bort til meg. Står det give, da? Det er det som er problemet. Jeg kan ikke dra noe. Og du kan ikke klikke på tingene og ta dem ut ifra. Nei. That's weird. Åh, det er planker jeg trengte, ikke bare logs. Au. Oh. ja, men det kan jeg prototype her. Det går fint. Da. Kan du ligge det på bakken da, Helene? Nei, du kan ikke gjøre det heller, sikkert. Nei. Wow. Ja, nå åpner det seg opp muligheter her, nå sikkert planker, altså. Kan du bygge gjerde og sånn? Mm. Tror det var lurt å lære seg planken, og nå kan jeg bygge en kiste. Her kan vi samle alt tullet vårt. Yay. Alt vi ikke eier. Men jeg kan ikke legge ting opp igjen. jeg tror du bør sjekke kontrollinnstillingen din, se om det er noe du kan slå på. Eller noe du kan endre. Jeg prøvde det, men det er jo ingenting her. Høres skikkelig strange ut. Det kan jo hende som sagt at det er et eller annet bibliotekaren, at hun ikke kan sånt. Kan men det virker jo litt rart. Virker veldig spesielt. Mm. Hmm. Ai, hvordan er det med sanityen deres? Jeg er helt på topp, jeg. Alt er i orden for meg. I doubt it not. Så vi går på ekspedisjon, se om vi finner noe spennende. Ja, skal vi gå sammen, gå i lag? Ja, det tror vi bør gjøre. Jeg tror at Death Counteren snart får vent. Jeg kan... Jeg vet ikke hva jeg gjorde. Yes! Jeg vet ikke hva jeg gjorde, men... Hva er jeg? Hva skjedde? Han nekter å shave seg. I like my beard, sier han. What in the world? Men jeg tror jeg kommer til å få Death Counteren på en snart. Because food. Åh, har ikke du mat? Nei. Du får se i kisten om det er noe du kan spise. Her skal du, jeg skal ordne, skal vi se. Trap. Set trap. Ding!
Og her også, husk. Oi. Nei, ikke digg han opp. God damn it, Bobby. Jeg vet ikke hva som skjedde, men plutselig kan jeg gjøre ting. Så that's great. Veldig bra. Vil du ha morsel? Vær så god. Thank you. Cook it. Hun er ganske lys noen av spøkelsesvennene mine. Tvillingssøsteren din mener. Ja. Ok, skal vi gå på adventure? Ja, det betyr å gå på eventyr, tenker jeg. Se hva vi finner. Hvilken vei skal vi gå? Jeg må bare spise litt, jeg også. Tja, nedover, tenker jeg. Nedover. Sørover. Ja. Oi, aske. Her tar jeg med meg. Ok, let's go. Oi, den portalen ser så skummel ut. Lurte på hva det var for noe. Det er den. Når vi dør, så kan vi... Åh, hva var det for noe? Se den lille dingsen. Cookie crumbles. Skal vi følge etter han? Selvfølgelig. Det er en gullerot, ta han. Er det aldri skjedd noe gale hvis man følger etter rare vesener i skogen? Nei, aldri. Dette kan bare gå bra. Hva er dette? Vi må følge cookie crumblesen hans. Oi, her er et eller annet rart. En mullvarp. Det er noen mullvarp, ja. Hæ? Jeg tenker... Jeg tror han er slem. Hva er de steinene der da? De ser jo veldig... Wobster mound. Jeg kan mine de. Really? Ja, jeg kan prøve. Kommer jeg ikke ut til det? Nei, den ene kunne jeg mine her bortifra. Weird. Og lundekula. Dette er nye. Dette var ikke når jeg spilte sist. Nei, jeg tror ikke jeg klarer å komme ut til det, altså, selv om jeg får denne mine-indikatoren opp. Det får bli til en annen gang, til vi får svømmeføtter. Vi får gå videre inn i skogen, der det sikkert ikke er skummelt i det hele tatt. Kan du ta og hogge løs på denne siden vi er i nabolaget? Men vi must, den der dingsen du følgte etter. Han som slengte ut cookie crumbs. Det var litt skuffende. Tre beveger seg. Beveger tre seg? Bare gå videre, du. Ikke trengs for det. Don't worry about it. Ikke still spørsmål til det bevegende treet. Oi, nå begynner det med mørkt da. Skal vi bare ta og lage en camp her ute, kanskje? Oi, hva er dette her for noe? Vi kan gå litt til. Skal ikke vi det? Skal jeg hoppe inn? Ja, det skal vi. Vi er tross alt... nå hopper vi ned i et wormhole, Helene. Kommer du bort til oss og hopper... It happened. Det er slemme griser her. Nei, nei. Jo, det er det. Hjelp, hjelp. Trept i. Hvordan? I don't know. Attack. Oi, det er tentakler her. Oh, no, I'm dying. No. Go back, go back. Jump in the wormhole. Jeg forlot dere. Jeg totally abandoned you guys. Jeg får bank. Same. Jeg må spise før jeg dør. Nei, jeg stikker av, jeg også. That was scary, you guys. Ja, det var dramatisk. Men dette stedet må vi huske. Vi må lage en camp her, tenker jeg. Ja. For det er en spennende dings, føler jeg. Vi må være i nærheten av den. Bare håper at ikke de kommer ut av det der wormhole. Oi, kan de det? I don't know. Dette er et crazy game. Jeg føler at hva som helst kan skje. Jeg har laget meg et kompass. Og jeg trenger mat. Å, du trenger mat. Det gjør for så vidt jeg også. Jeg trenger også health. Har du laget et bål? Jeg? Nei, jeg kan gjøre det nå. Jeg kan lage bål. Å, jeg fant han igjen! Heia, heia! Fant han? Oi, ups, jeg drepte noe. Oi, der er det tre. Som beveger seg. La oss ikke være der med den. Får på den ikke blir sinnet fordi vi tenner fyr i skogen nå. Det er sikkert en ant. Eller noe.
Det er det vi må gjøre. Når den... Vi må... Denne spøkelsesøsteren din er i veien. Skal jeg ta og be hun gå sin vei? Go away. Go away, sis. Jeg fikk ikke lov til å koke maten min. Jeg holdt på å sulte. Jeg føler ikke mer pels med deg. Sånn. Ja, der ser du. Det er lett for. Har ikke jeg noen carrots? Må... Det er én carrot. Det er ikke så mye å skryte av. Finne litt blomster etter hvert, så jeg kan få laget meg en blomsterkrone. Da pleier man jo å bli veldig glad. Det forstår jeg jo. Dette spillet er jo et spill som er basert på 100% logiske konklusjoner, så det... ja, vi har jo nettopp vært forbi noen zombie-frosker, så jeg vet hva ikke hvorfor du... Hva er dette for noe? ...til spørsmål. En mini-glacier? Hva? Det lurer jeg jo på. Oi, nå ble det mørkt. Oi, the darkness has swallowed me. Nå er jeg så glad. Nå har vi ingen science-maskine akkurat her, da. Det er jo uheldig. Vi burde tatt den med oss hvis det hadde gått an. Jeg tror ikke det går an. Men hvis vi bruker det stedet der vi begynte som en slags base, så kan vi... Ja, vi får ta det og utforske litt i morgen og så reise tilbake. Yes. I morgen om 3 sekunder. Har jeg noe mat som jeg kan lage? Skal vi se. Hva kan jeg lage, ja? Jeg merker at jeg blir forbauset over hvor raskt karakteren min blir sulten, men spillet heter jo Don't Starve, så at å faktisk ikke dø av sult er et viktig element i spillet, burde jo ikke komme som en stor overraskelse til noen. Beveger du deg ut i mørket? Ja. Skal vi se hva som skjer hvis vi angriper treet? Altså, vi kommer jo til å dø, men ja, ja. Det kan vi godt gjøre. Nei, hvis du tror at vi ikke har noen sjans, er det jo ingen vits. Jeg skal vi se. Jeg laget en... torch. Så jeg equipper den. Så kan jeg prøve å sette fyr på det. Ja. Skal jeg prøve? Ja. Au! Oi, oi, oi. Ah! Oh, shit. Oh, sorry, guys. Hæ? Ah! Han brenner i hvert fall, da. Oi, nå brenner han ikke lenger. We're playing a game. Du må sende fyr på det igjen. Jeg har nesten ingen health. What's this weirdness? Kanskje spøkelsesøsteren min kan hjelpe meg her. Jeg skjønner litt dårlig kommunikasjon der. Jeg skjønner ikke hva du mener. Ok, jeg kommer til å dø av sulten. Ja, jeg også. Jeg tror jeg må løpe ned igjen til der vi var, for det, og se om det er noe mat i de der fæle vi satt opp. Eventuelt om. Og her er litt frø på veien, da. Altså, jeg holder på å dø av sult. Det er det eneste problemet nå. Ellers hadde jeg klarer ikke sikkert å vinne. Her er litt noe frø til deg, Helene. Oh yes, just be like needed. Yes. Og der oppe også er frø. Rett over deg. Så plukker jeg den opp igjen. Har jeg noe annet jeg kan spise? Der var litt frø. Oi, han var ikke langsinnet der treet. Så bare slutter å slåss med han, så går han sin vei. Oi, den er øksen min. Er dere beste venner nå? Det er noe å trekke litt langt, men... nå er det like før han tar liv av meg, så jeg tror jeg skal ta og la han være i fred. Oh. God plan. Jeg tror vi må denne veien her... Jeg prøver å finne veien tilbake til den science-maskinen, tenker jeg. Yes. Det er det vi prøver også. Nå fant jeg et veldig rart... Oi, der er det... Det er en librarian. Her ligger det en nøtt ved siden av de der. Plukk den opp. Yay! Oi, der fant jeg dere jo. Yes. Bær.
Men nå er jeg både tom for helse og tom for sanity og tom for mat snart. Oi, her er... Oi, det var en mystisk skygge der. Ja, det er det. Det er fordi at vi holder på å dø. Well, oi, bær. Skal vi se. Hvis vi går litt oppover her nå, så kommer vi tilbake igjen til... til science-maskinen vår, tror jeg. Ja. Ja, her har vi portalen i hvert fall, så da er vi rett i nabolaget. Yay! Og her er det også noe mat hvis noen... Det er bare å gå bort til check trap, og så... Til litt... Store. Er det mulighet til å lage bål? Ja. Jeg tror i hvert fall det. Ja, det har jeg. Så kan jeg ta og koke opp litt kanin. Yes. Kanin. Har du murderet, har du drept den nå? Nei, nå har jeg det. Mhm. Oi, det er en skyggegris, er det noe? Det er mye rare skyggevester rundt meg nå, sikkert fordi jeg har lite helse. Ja. Og hvis du har lite... Eat. Litt sanity. Litt, sanity, da... Yeah. Neida, men nå går alt fint, da får jeg masse helse tilbake. Okay. Og... Altså, de nøttene var veldig... Hvis vi har, kan gjøre sånne her bjørkelignende trær, så får man noen nøtter som... hjelper litt, i alle fall. Ja, de... Hvis du kokte de opp, så hjelpte de litt greit. Mhm. Oh boy. Hvordan er det med mat av dere? Er dere... Jeg er helt tom, men jeg er ikke helt sulten enda da, så det går jo fint. Se. Det går greit for å løpe. Det er ganske lavt, men... Jeg kjenner at jeg gjerne skulle hatt et eller annet til å skyte alle de fuglene som er overalt med. Mhm. Jeg tror du skal kunne lage noe pil- og buegreier eller et eller annet sånt etter hvert. Spyd, tror jeg faktisk. Mm. Ja, vi har vel kanskje ikke redskapene for det enda. Eller materialene. Nei. Hvordan å bygge hus? Det tror jeg faktisk. Jeg har aldri overlevd så langt. Men hva hjelper på sanityen? Som sagt, hvis du finner masse blomster og sånn, du kan lage hatter, du kan lage ting, rett og slett. Oi, der er det noe skummelt i mørket. Ja, oh, ja. Oi. Oi, oh boy. Hvordan er det med mat, Helene? Er du nesten døden der? Nothing. Mange skumle øyne. Oh boy. Det kom... Der er en stor hånd. Ja. Hånden. Ja.
Det er, jeg tror det er mot meg, fordi at jeg har nesten ikke hjerte. Oh, boy. Men jeg har noe til deg. Ok. Oh, heal. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Ok, jeg tror jeg skal overleve en dag til. Skal vi prøve oss litt nordover? Ja. Oi, en pitchfork. Det har vært nordover, det er koselig der. Da går vi nordover. Where winter is coming. Skal bare ta meg litt. Håper vi finner noe mat på veien, for nå, like før jeg når tagline av spillet, merker jeg. It's calling to me. Ja, ja, de er ikke helt i balanse, disse karakterene. Oi, en bi. Jeg vet ikke om det var en god idé. Why though? Why? All in! Run for your life! Er du faktisk angriper, du? Ja, ja, ja. Oh boy. Nå kommer det jo etter. Ah, jeg er klar til å ta han. Løp! I'm sorry, you're on your own. Nei, det går fint dette. Jeg er for pro-gamer. Du ser at jeg okay. Eier deg. Det går fint. Okay, au! Cool. Glem det. Jeg får bank. Blir det death count 1 nå, eller? Nei, jeg tror vi skal klare oss. Og med vi mener jeg. Har du gått langt nordover du nå, Helena, eller? Ei, jeg banket det. Nei. Det var noe som jaget meg, så jeg flyktet. Det var den logiske forklaringen. Ja, det er smart. Og så har jeg fått masse honning og greier og greier. Nice. Kan jeg bruke det da? Det var det jeg prøvde å få, men... jeg kan få ned litt. Kanskje jeg bør lage meg en stråvest, en grass suit. Yay, en blomst, den tar vi. Bær og gullerøtter. Hva er dette på et slags fantastisk sted? Hvor er dere blitt av? Jeg føler at jeg har mistet oversikten på hvor dere ble av nå. Jeg er på kartet. Hvis du ser på kartet, så tror jeg du kan... Er det et kart? Nei, du kan ikke se. Jeg er nord. Nord, ok. Da bare løper jeg opp vei. Ja, gjør det. For ingenting gale har skjedd i spill for når man tar og deler opp hvor folk går. Split the party. Oi, nei, men hallo, god dag. Hello. Hvor er det du kan lage blomsterkrans og sånn? Du må ha 10 blomster. Ok. Så kan vi ikke kjøpe det. Og da tror jeg det kommer opp på den som er dress. Se der, det er 12. Oi, det var en rar kastanje. Ja. Jeg bare stikker av med alt sammen, jeg. Ja, jeg ser det. Sånne spill som dette pleier ofte å appellere til kleptomaniske tendenser. Du tar alt. Det er litt som Skyrim, liksom. Ja, hva trenger du 733 ostehjul til? Jeg kan ta de med meg, jeg må ha de. Ja. Yeah. You never know. You never know. Det er veldig sant. Og jeg skal kanskje forsøke å ikke sulte deg. God plan. Det er tross at det spillet heter. Ja. Ok, hvor i all verden er dere? Hvor i all verden er du? Jeg tror du løpte mot høyre et eller annet sted, men... hvor langt du kom, vet jeg ikke. Ok, jeg ser dere. Eller Lasse i hvert fall. Ok. Jeg er rett der med Lasse, egentlig. Men hva tenker dere? Skal vi ta og komme oss tilbake til Science Machine nå, eller skal vi ta og lage en camp ute her? Jo, vi rekker jo å komme oss tilbake igjen hvis vi skal gjøre det. Ja. Hva er dette her for da? Suspicious marble. Har du noe å hakke det med? Jeg har en hakke. Jeg har en hakke, men jeg får ikke hakket på. Vi kan bære med oss. Men du er veldig treg.
Skal vi se, hva kan jeg spise her? Spis. Nei, det tror jeg er litt unødvendig akkurat nå. Men det ser ut som en person da. Oi, en carrot. Jeg tror det ligger greit at vi bare bygger en camp her akkurat nå, ikke? Og så kan vi fortsette utforske. Jeg bærer av den, jeg. Du gjør det. Ja, da når vi ikke campen. I'm working hard, okay? Det var veldig tungt. Jeg tror jeg kommer til å dø når jeg bærer den, så jeg slipper den. Drop. Jeg tror det er like. Jeg skal ta og lage et bål, jeg. Se om jeg får det til denne gangen. Thank you. Sånn. Skal vi se om jeg kan få gjort noe med den honningen min. Kanskje den kan hile sjelen min, for den er... A sweet but fleeting treat. Hvordan kan jeg ordne den her hjertegreien min da? De uttaler seg litt, litt rart, disse karakterene. Er det noen som mangler mat? Nei. Ok. Det ser ikke ut som jeg kan gjøre noe med honningen, så jeg får bare spise den i stedet for. Do it. Noen som vil ha blomster? Ja, takk. Yay, thank you. Skal vi se, jeg kan, de der nøttene, ja, det skal ta og koke en nøtt. Se hvor flink den er. Masse helse tilbake den. Er det noe skummelt ute i mørket der? Ute i mørket? Nei, det virker som de øynene bare øyner. Det skjer ikke noe når du løper i det. Altså, kanskje ikke for meg i alle fall. Det kan ikke være for deg. Altså, bare for å få opp death counten da, så kan jo jeg ta min tur ut her. Oh. Return of the lights. Brilliant! Oh. Ja, han er veldig redd for mørket, han her fyren, så... Ja, vi mister vel sanity av å løpe rundt i mørket. Jesus. Det var voldsomt. Han ble veldig crazy. Oi, er det musikk? Creepy musikk. Ja, de stakk av. Ha! Ok. Hvor skal vi løpe til nå? Vi får selv å være oppå, gjør vi ikke? Jo, la oss gjøre det. Det er jo der vi er på vei. Jeg synes jeg hører noen hunder eller noe. Oh. Ups. Skal vi se, klarer vi å komme oss opp rundt her? Ja. Nei, det ser ut som det bare er sjø her, så vi må nok se å gå rundt på en eller annen måte. Hvor har du gått, Helene? Der er du. Hello. Jeg gikk oppover, jeg. Oi, nå ser jeg at skjermen min er veldig sånn der wobbly. Det er sikkert fordi at sanityen min er veldig lav. Yeah. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ikke bare sanityen min som er lav. Constitution. Minus to. Det var en lang elv. Ta og se om vi finner en bro eller noe. Vi skulle hatt noe, en båt eller et eller annet. Oi. Ja, det kan jo hende at vi ikke klarer å få oss over. Ja, nei, men her er det. Blomster. Yeah. Her er vi enda en beehive. Nei, jeg skal ikke slå denne. Don't do it. Ja, enda en beehive. Dette er bilene. Å, gulrøtter og bær. Mange bier her. Det er masse bær borte.
Og her var også gullerøtter. Og gullerøtter og gullerøtter. Eat it. Nom nom nom. Og vi bærer, og det er ikke måte på. Ah, hva for slags honning og bær. Promise land er dette. Ah. Vi får se om jeg får laget meg en blomsterkrone, sånn at det kanskje kan bli litt mer... Ja, jeg ser etter litt, jeg også. Det er masse blomster her borte hvor jeg er. Yay! Blomster! Dette var jo et hyggelig sted med både blomster og carrots og... Åh, der er en sånn liten gnom igjen! Ja! Åh, en minigris! Åh, jeg elsker han allerede. Jeg må ikke love deg vekk for fort nå. Can I take him with me home? Vi får prøve å ta han igjen. 100%. Kan jeg... What? Jeg må 12. Jeg har 9 blomster hvis noen vil ha noe. Nå skal jeg lage meg en blomsterkrone. Yay! Se hvor fin jeg ble. Ja. Det gjorde så mye. Er du av, lille gnom? Jeg er helt besatt på å finne denne gnomen nå, jeg. Vel, denne cookie... kan vi legge... Hva tenker du nå? Jeg tenker... hva tenker du egentlig nå? Kan vi liksom legge ut... Crumbs for finnevandre, mener du? Yes, yes. Mm. Ja, det kunne jo... For å finne han. Åja, sånn sett. Nei, for jeg tror det er han som slenger det fra seg sånn at vi vet hvor han går. Jeg tror ikke det er omvendt. Ja, men hvor er han da? Han kan ikke bare legge ut en eller annen random en. Sånn, ja, nå fikk jeg også en krona, og jeg er så glad. Yay! Holder på å sulte, men ellers går det fint. Det er jo en del... Oi, her var det skumle edderkopper på andre siden. Åh, krisene! Oh my god, vi må finne en vei over der, så vi kan bli venner med dem. Det er veldig lite vann. Hæ? Veldig tørst. Nei, åh, denne vanngreien, det er bare det at vi var veldig våte på det at det regnet. Åh, ok. Åh, vi klarer ikke å komme over her. Kanskje vi hopper, det er ikke så langt. Ah. Trykk på alle knappene og se om en ut av de betyr hoppe. Oi, her har vi en mullvarp. Ah. Ah, jeg drepte en mullvarp i stedet, det gjorde jeg. Er det lov? Kommer ikke dyrebeskyttelsen etter oss? Jeg spurte ikke. Jeg er slem. Gjorde du ikke? Drepte du han? Ja. Oh my god. Jeg fant cookie crumbles. Oh man, hvor er du henne? Jeg er... Opp og høyre. Jeg fant et øyebein. Ser du det? Plukket opp. Har du plass? Ja. Excellent. Ja. Chester! Chester, yay! Ja, han er en bevegelig kiste, han er så kult. Yay. Han husker jeg. Excellent. Han er den beste. Det er jo veldig greit å ha litt mer plass med seg da. Ja. Pluss at han ser jo veldig creepy og skjønn ut på samme tid. Ja, han er veldig cute. Åh. Du, Chester, skal du lov til å bære den? Vil Chester ha noen på box? Door. Jeg fant et pig house. Oh, man. Hvor er du, henne? Igjen, oppe til høyre. Ok. Vi får kanskje gå opp til høyre og se hva vi finner. Vi må kanskje snart lage oss en... ...et bål. Åh, herregud. Du må ikke angripe grisene. Du kan gi... Hvis du gir de ting... hvis du gir de ting, så blir de værne dine. Akkurat som i virkelighet. Nei. Jeg fant en høy... Jeg fant bæsj. Oh, bæsje, den kan du bruke. Beklager, manure. Manure, yes, of course. Hvor kan det hende at du er? Hun har vel sikkert... Ja, har hun gått så langt vekk fra hvor vi gikk da? I don't know. Det føles litt rart, men... No. Der borte et grishus, på andre siden av elven her.
Run. Ah, nå er vi her. Så vi klarer å komme oss over da? Oi, er det garnet rundt her? Oi, oi, nå er det mørkt! Jeg tenner et boll. Boll. Ja. Ja. Nå begynner jeg å bli kjempesulten, så jeg må ta og lage mine mat her. Der, ja. Så er spørsmålet hvor Helena har blitt av. Ja. Oi! Hjelp! Er fjor? Vi ble angrepet. Jeg ble angrepet. Hjelp! Angrep han. Nei! Det er eget spøkelse. Døde du? Ja. Shit, jeg også. World, hele verden reser der altså. Yes. Perfekt. Men, det var veldig godt timet, for da fikk vi både økt death counter nå. Yes. Til tre. Overraskende nok, kun tre. Det burde jo vært mye høyere, mye tidligere. Men. Men nå er jo klokken og 4 minutter på hel, så dette er vel et godt tidspunkt å gi oss på. Og hele verden er i ferd med å brenne ned. Oh well, what can you do? Dette er vel det naturlige, det er vel veldig representativt, føler jeg, for hvordan det ofte går i Don't Starve. Men plutselig skjer det et eller annet, så går alt til, alt begynner å brenne. Og de hønene som har, oh no, pimps, oh no. Nei, dette spillet er veldig gøy, altså, jeg må bare si det. Men altså, det gir, får jo man inntrykk av at det er en veldig sånn, oi, jeg kan hånte noe. Mhm. Jeg får jo inntrykk av at altså, det er... Altså, den lille der, tror du det er den kisten som du laget sitt spøkelse? Og han her borte, ja, pipspuk. Mitt spøkelse er veldig skjeggete, by the way. Oi, han likte ikke å bli spooket den her. Weird. Nei, hvem er det du driver og håndter nå da, Helene? Jeg plagde buffaloen litt, men nå bare drar jeg nedover og ser om jeg finner det igjen. Oh, jeg tror hvis suspicious move. Tror jeg fant en stein som gjorde at jeg... Men ja, jeg får inntrykk av at det er som å spille Terraria på hardcore. Der, altså når du dør, så må du begynne på nytt igjen. Du mister alt det du har. Så det er litt... Hvis ikke vi alle sammen hadde dødd samtidig nå, ja. Så hadde... Pluss at vi måtte ha beveget oss ned igjen til denne portalen innen tiden hadde gått ut. Ja. Så hadde vi blitt respawned. Så kunne vi ha funnet utstyr og det som vi mistet når vi døde. Ja. Yes. Så det er bare da at det ble en total party wipeout som var problemet der. TPK. Men ja, det var nå Don't Starve Together, et av spillene som vi har i spillsamlingen vår til PlayStation 4. Så det er bare å gå inn på nettsiden til Bergen Bibliotek og bestille det hvis du synes dette her så gøy ut og tror det er noe du kan... Ha det gøy med andre. Dette er jo et spill som du kan spille alene, singleplayer. Men du kan også spille det multiplayer, sånn som vi har gjort i dag. Og sånne spill som dette her er jo som oftest mye gøyere når man spiller det sammen med andre. Selv om så klart spiller man alene, så får du liksom muligheten til å bryne deg virkelig på vanskelighetsgraden i spillet. Men når det blir liksom en sosial dimensjon når du spiller med andre, så blir det jo en helt annen type underholdning ut av det. Hva tenker dere her nå? Helene, har du spilt originalen noe særlig? Aldri spilt dette før. Har du aldri spilt det før? Hva er inntrykket ditt så langt? Altså, når jeg begynte å klare å få ting til. Ja. Ja, du hadde jo problemer i begynnelsen med å interagere med ting, du. Jeg aner ikke hva som skjer det. Men, jeg har lyst til å utforske det mer. Altså, spille mer. Det er spesielt kanskje multiplayer. Det virket noe gøy. Er det noe spesielt som pekte seg ut som spesielt, altså er det noen, en spesiell faktor du helst som har grepet deg her, eller er det bare det generelle virker interessant? Nei, bare generelle virker som en gøy
gøy versjon av en sånn type survival spill. Ja. Så det, ja. Ja, hva med deg, Jeanette? Du har jo noen timer i Let's Don't Starve for før. Ja. Så hva tenker du? Altså, jeg synes det er gøy å spille det, altså den alene-moden også. Mm-hmm. Men det er mye gøy å spille det sammen. kanskje også fordi at da er det, altså det er faktisk sjanse for å overleve noen dager. ja. Ja, det er, jeg antar at det er litt mer brutalt når du spiller alene, og da er du klart også 100% avhengig av deg selv. Yes, og da må du faktisk bli venner med disse grisene for å manipulere dem til å være beskyttelsen din. Ja. Ja, for egen del så er det jo veldig lenge siden jeg har spilt dette. Det har jo skjedd veldig mye endringer siden sist, og det er jo utrolig gøy å kunne og egentlig oppleve spillet for første gang, sånn som det blir med tanke på alle endringene som ble gjort siden sist. Nå som vi spilte multiplayer, så følte jeg meg ofte ganske lost, fordi jeg ikke helt visste hverken kontrollene eller hvordan spillet egentlig fungerte. Så det tok liksom en liten tid før jeg liksom følte at jeg faktisk visste hva jeg gjorde. Men liksom med en gang du kom inn på, ok, jeg kan bygge de tingene, og der står oppskriften, og sånn får jeg nye ting, så åpner jo plutselig spillet seg veldig. Så jeg tror dette spillet her er best egentlig at man sitter seg ned en time eller to på singleplayer, sånn at du blir kjent med hvordan man gjør grunnkontrollene, og hvordan, man liksom, hvordan spillet egentlig fungerer. Og så liksom når du egentlig har fått inn det grunnleggende, så er det bare å slenge seg inn på multiplayer med venner, der liksom alle sammen, sånn noenlunde vet hva de går til, men samtidig er det en svær verden som er åpen for utforskning og for nye ting. Det er hva jeg tenker, sånn jeg har vel fått mest glede ut av det. Men vi kan jo ta den typiske... Hva skulle du si nå der? Nei, jeg er enig med deg. ja, det er bra å høre. Vi kan ta den typiske avslutningen som vi ofte tar på disse streamene, men jeg er nei om du liker dette og har tenkt å fortsette med det. Vi tar og begynner med deg, Jeanette. Du var jo midt i en setning der. Jeg er nei. Du sier jeg? Ja. Jeg synes vi skal spille dette sammen flere ganger. Ja, vi skal jo også spille Stardew Valley, så vi... Det blir nok spilling jeg er redd for. Det er en travel jul. Yes. Ja da. Og hva med deg, Helene? Hva tenker du, yay eller nay? Jeg er med på å spille mer. Ja, det er bra å høre. Og jeg er også på yay, for dette her er kjempekult. Jeg liker også spesielt estetikken, er jo utrolig stilig. Og så som hele tematikken, liksom, du har den store skumle verden og mye rare ting kan skje, som gjør at altså, dette her er ikke H1Z1 eller en eller annen sånn typisk mer pseudorealistisk zombie-overlevelsespill. Dette er liksom, det er veldig wacky, det er veldig out there på hele estetikken og alt. Så det har jo det ekstra dimensjonen som gjør det veldig mye kulere enn det de fleste overlevelsespillene, synes jeg. Men da er det nok dessverre på tide for oss å si farvel for dagen. For nå er klokken slaget, og vi må nok dessverre gå videre til superheltjobben vår som vi har når vi ikke jobber i biblioteket. Superheltjobben er jo så klart pausen vi har, for den skikkelige jobben, skikkelige utfordringen er jo å jobbe i biblioteket. Men til neste gang, nå blir det faktisk til over nyttåret. Jeg vet, forrige gang sa vi at det egentlig var siste episode, men så kom jo denne overraskelsesepisoden i dag, så jeg håper dere er godt fornøyde med. Men nå er det faktisk siste episode for året, så dere får god jul og godt nyttår, og så snakkes vi en lang gang i januar. Ha det bra! Ha det! Ha det!